Av Zoom-øving. Folkens, det er pressekonferanse nå. Vi vet nå at vaksiner gir svært mange i Norge god beskyttelse, og derfor kan vi i dag langt på vei åpne opp. Skal dere på tur? Vi får på verdensturné da. Ja! Thank you.
och herrar, det här är kaptenen som talar. Vi börjar nu nedstigning mot Sverige. Vädret där nere är så där, rätt mer än det tänker jag inte fortälla er. Vi ber er att spänna fast säkerhetsbältet och rätta upp era stolryggar. För nu kör vi. Nå som vi har kommit till Sverige så kan det hända vi möter på vårt vännespelmanslag Vedala. Oj, ja. Det hade varit väldigt käckt. Visst ja, kanske väldigt käckt. Ja. Oj. Väldigt käckt, ja då. Men du Torkil, tror du att de fattar vad jag säger om jag talar så här? Ja, Heidrun, jag tror det här går väldigt bra alltså. Jag tror vi klarar det. Okej, jag hoppas. Oj. Jo, där är det. Hej. Namnstrinda, är ni här? Välkomna till Uppsala. Tusen tack och väldigt käckt att möta er igen. Ja, och vi är på världsturné och detta är vårt första stopp. Vad är det vi kan göra här i Uppsala? Jaha, men om ni är nu när ni är här i Uppsala, då måste ni passa på att... Ja, men ni måste besöka domkyrkan. Just det, domkyrkan. Ja, då har vi fyr i så. Det måste man göra. Och se de gamla kungagravarna i gamla Uppsala. Just det. Ja. Men framförallt så måste man jamma med Vedala. Ja, vi älskar ju att jamma så. Det är klart vi ska göra det. Ja, och vi har ju övat mycket på fetpolskan, den där har lärt oss. Den kan vi ju ta. Ja. Jaha, fetpolskan. Men vad roligt, det måste vi få höra. Ja! Ja! Thank you.
senoritas, vi närmar oss på den gränsen mexicano. Där vill det vara gränskontroll, så finne på deres ting och tang och gör det klare. Muy bien, tack för denna bussetur. Hasta la vista, baby. Excuse me, what is that? Henne er hammert. Sånn sprayt. Ah, no problem. Excuse me, what do you have here? This is just grass for my cow. I bought a cow in Mexico. It doesn't smell like grass. No, I'm just kidding. It's just weed. Ah, no problem. Excuse me? What is that? What is what? That? This? Oh, this. This is, I hear it, just horn, salt, ikke kokain. I don't believe you. No, it's fine. I have to smell. Oh, no. That's not okay. You mustn't smell horn salt. No one told you that, no? You cannot pass. Okay, let's make a deal. I can bake you a svele. No. All right, I can offer you... Like, we play music. I can offer you a real banger. Banger? Yeah, like lots of bangers. Like, just pick one. Bang one of them? Everyone, if like, yeah, preferably one. Like, we have a plane to catch, but yes, a banger, yes. Yeah, sure. And we'll play Kattjakta. The Pussycat Hunt. Thank you.
Well, people, we're now arriving in the beautiful land of the free and guns and stuff, the United States of America. Thank you so much for traveling with the Snow Stringer Horseback Riding Corporations. Hoping to see you back here soon anytime. Yee-haw! It's hot under the sun. I was born under the sun. I was raised by rock and by tumbleweed. My mama was a goat. My daddy was a rattlesnake. My other daddy was a coyote. I survived droughts, I survived floods, I survived forest fires, I even survived Democrats. But ain't none of that, compared to the time that I shot stinking Abraham Lincoln. Oh, I'd be sitting in this very theater right here. I was sitting right where y'all sitting now. Yes, that's right. Right you. Right there I was sitting. Maybe what over there. I think what over there. And then I walked over there to give me a beer. And then I walked right on back again. So the view was better over here. But and by the time that I done come back here, this feller in a big old top hat sat down in front of me. I don't stand for that, ladies and gentlemen. Do you know what I did? I done pulled out my gun. My gun and the Democrats now took away from me. A young sir, I pointed it straight at his head. I said, boy! If you don't move that head of yours, I'm gonna shoot you right dead. And he ain't moving. He ain't moving, ladies and gentlemen. So I pull my trigger, bang. And there he was laid. Ladies and gentlemen, my name is John Wilkes Booth. And I did shoot stinking Abraham Lincoln. There don't be a song written about this here affair. It goes a little bit something like this. Hit it, boys!
på tavla nå, Floris, at det litt lenge til flyet går, så vi har ganske god tid. Ja, men da kan vi jo spille litt til dans mens vi venter. Det synes jeg var en veldig god idé. Jeg tror kanskje vi skal gjøre det, altså. Thank you.
Final boarding call on flight 1967 to Cape Town. Final boarding call on flight 1967 to Cape Town. Mayday, mayday, flight 1967 going down on the African savannah. Flight 1967 going down. Mayday, mayday. On the savannah in Africa. Altså, det var noe enda godt vi overlevde det flykrasjet. Ja, men håper ikke noen ville skumle dyr enn på savannen I Afrika, da. Mina damer och herrar,
Dette supermega lyntoget har nå passert Dubai og i Tokyo, Japan, om 10 minutter. Takk for det. Hvorfor spiller du ikke på fele, Ori? Ja, nei, men jeg jo en japansk gatemusikant, og her strømmen godt. Men så, har du hørt om vanlig fele laget av tre? Nei, det har jeg aldri sett, fordi at det sluttet vi med for 2000 år siden. Så jeg må vente på at strømmen kommer tilbake. Men det kan jo i alle fall lage lyd, da. Ja, men det jo veldig primitivt, synes jeg. Det hører ikke til her, i hvert fall. Men vi kan vise deg. Vi kan vise deg. Ok, greit. Thank you.
Captain speaking, everybody in the plane, we are soon arriving into Germany for a short layover there. Are you ready to party? Yeah. Please fasten your seatbelts and we will arrive shortly. Ja, ja, fartegn. Ja, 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 ja. Da har vi 10 timer å slå i hel. Her i Berlin. Hva skal vi finne på? Ja, ja. 10 timer, ja. Det er vel kanskje nattklubb, tenker jeg. Jeg tenker nattklubb. Jeg tenker en sånn der, har du gjort den der svære nattklubben, den der som så vanskelig å komme inn på? Bergen? Nei, her i Berlin. Bergheim? Ah, ja, den ja, vi går dit. Kom da. Ok. Fuck. Hi. Hi. Hello, can we come in, please? No. My Fy Fabian. Ja, ja. Ja, hva skal vi finne på da? Nei, de er jo på syre hele gjengen, sant? I Bergheim, altså. Ja. Så hva hvis vi kjører litt av greie med det her? Mm. Og så tar vi og spiller en slott. Og vi kan la skli rett inn. Ok, vi gjør det. Oh, baby. Thank you.
Can we come in now? Ja, naturligt, sehr schön. Halla, det kaptein som preker her igjen, vet du. Ja, da jeg maser, vet du, noe voldsomt, men så må det være, vet du. Ja, ja, ja. Nei, da, men vi nærmer oss Granca, Gran Canaria. Det skal bli deilig, ja. Kjenner du nå, ja. Kjenner du slik som en lang uke, ja. Så det deilig å få seg litt ferie og kjenne litt på sola og bli brunere, og det deilig, vet du, ja. Men så der, man tenker på sikkerheten, vet du, så det tar på seg sikkerhetsbeltet, vet du, igjen. Ja da, men ellers så det bare å lene seg tilbake og ta seg en Irish coffee kanskje og bare lene seg tilbake og kose seg, vet du. Så prekes vi på bakken, det blir bra, det blir deilig. Ja da, snakkes, prekes, ja. Åh, endelig, Granca! Åh, fy faen for en kveld, Agar. Du, fytti rakken, Berlin var sjukt, jeg våkna I et tre. Ja, du, det jo faktisk mening. Nå havner jeg I slåsskamp. Havner jeg I slåsskamp? Nei, faen, det var meg jo. Stemme. Åh, det først vondt. Vent, vent. Var det derfor Snau reiste fra oss? Jeg håper jo faen meg til, ja. Du, vi trenger en taxi. Trenger en taxi? Synes jeg skjer en. God dagen, god dagen, gutta boys! Hallo, hej! Hallo, hallois! Dere kan ha taxibil? Oh, absolutt, det vil jeg ha. Ah, hvor dere kommer fra? Norge. Norge. Ah, Norge. Jeg har masse venner I Norge. Ja, ja, ja. Men si meg, compadre. Hvor dere kaller han? La Playa. Servisas. Muchos gracias, muchos chicas, servisas. Kraka, kraka, kraka. El chico habla español. Vamos, vamos. Dere skal få et spesiell pris fra meg. 100 euro. Ja, ja. Herlig. Kom in I bil, kom in I bil. Oh, yes. Oh, ja. Dere vet, gutta boys, jeg har en norsk favorittsang. Oh, ja, folkemusikk da, eller? Ja, ja, ja. Ja, folkemusikk, ja, ja, ja. Oi, oi, oi. Den heter Egranada Remix. Har dere hørt den? Dere vet, med fine damer og borning og så hore lys opp I taket. Dere kjenner til. Men da vi fremme på La Playa, gutta boys. Kose dere masse, masse. Ja, ja, det skal vi, vet du. Takk. Endelig fram. Hyggelig fyr. Absolutt. Vi må finne snær. Vi må finne snær. Hvor snu da? Ser du dem? Ser du dem? Hei, der de! Hei!
Da, mine damer og herrer, vi ankommet Trondheim Lufthavn Værnes, og vi vil på vegne av besetningen si tusen takk for at dere reiste med Snaustrina Airlines. Med det vil vi si på gjensyn. Takk. Faen, Værnes, jeg gleder meg så jævlig til å reise på tur! Altså, jeg har gjort alle arbeidskraver for hele semesteret, så det skal være fullsjukt en måned etter denne turen jeg kunne skje. Fy faen. Å, der Snaustrin da! Hei, dere klar eller? Dere klar for verdensturné? Men Ingrid, vi er akkurat kommet hjem fra verdensturnéen nå. Hæ? Hva mener du? Det jo avreise I dag. Jeg har jo billetten. Ja, men vi reiste forrige uke, vi. Vi trodde du var syk. Vi hørte jo ikke noe fra deg. Du hadde korona for 2 måneder siden. Da vet du jo. Ja. La det ut på Instagram. Ja, ok, så dere har bare rest ut meg, liksom. Jeg har jo, faen meg, jeg har kjøpt meg en ny fele, liksom, for denne her. Jeg skulle knuse den på slutten av turnéen. Det var liksom dette jeg hatt på bucketlista mi siden 2014. Ja, sorry. Ja, men ok, så turnéen ferdig nå? Ja, den det. Faen. Fela! Nå faen fele! Bucketlist 2014, godkjent. Om ikke han. Ja, da tror jeg var det, så får vi reise tilbake med dere, greit. Men det var litt dumt egentlig, Ingrid, for at vi hadde jo tenkt å spille en slott til her da. Kunne jo sagt det før jeg knuste fela da. Ja, sorry. Tenkte ikke du skulle gjøre det. Da. Ja, altså det ja, prøv du vel for selv liksom. Ja. Men du kan få sette det på kahon. Nedgradert. Ja. Ok, greit. Vi får gjøre det. Greit, det gjør det. Jeg gjør det. Og I mellomtida så vil vi gjerne takke regi, VK, FK, KU, MG, KSG som står I barn. Og Vedala som ville lage film til oss.
Du må aldri legge deg inn I et sånt basstrekk og sove. Da blir du liggende der. Men jeg drømte noe av det sykeste jeg har opplevd noensinne. Jeg drømte at Snaustrinda, vi var på verdensturné, og vi spilte I ja, Beijing, og så I Afrika, hvor det utrolig skumle dyr, og jeg tror ikke vi skal snakke om Berlin, men det var helt syre. Og så jo det, når Snaustrinda på tur, så det jo ting jeg angrer på, ting jeg stolt over. Ofte det litt sånn 50-50 beilingen der. Så, ja, det jo... Nei, faen. Jevelskapen her fremdeles, ja. Å nei, var det virkelig sant?